Da har jeg vært så heldig å få med meg en ekte lærer, og jeg tenkte du skulle få presentere deg selv. Ja, jeg heter Christiane Larsen, og jeg jobber på en barneskole i Sandefjord. Det Framnes barneskole, og jeg jobber akkurat nå med 4. klasse. Vanligvis holder jeg på mellomtrinnet. Og jeg jobber mye med naturfag, matematikk, kunst og håndverk. Og da bruker jeg blant annet BookCreator med elevene mine. Og det ser jeg at du har bildet av deg bak deg, og det første spørsmålet mitt for de som ikke vet det. Hva egentlig BookCreator? BookCreator, det en måte å lage bok, altså en digital bok, hvor du kan jobbe med mange forskjellige teksttyper, og både du som lærer kan presentere fagstoff, og elevene de kan vise sin kompetanse med å sette inn både lyd, bilde, tekst og mange forskjellige ting. Hva kan du bruke BookCreator til i undervisningen? Som lærer så pleier jeg å presentere mye av fagstoffet. Da setter jeg både inn filmer og tekst, og jeg bruker det som en slags modellering for elevene. Jeg lager en mal slik at de kan få en idé om hvordan de kan bruke boka for å vise sin kompetanse. Hvordan de kan svare på spørsmål, hvordan de kan hente inn stoff fra andre steder og fra andre apper og sette det inn i boka for å lage en multimodal bok. Ser du for deg at BookCreator anvendelig på alle trinn i skolesystemet? Ja, det kan på en måte brukes på alle trinn. Men jeg ser for meg at det som styrken til BookCreator, det at den veldig enkel. Det lett å lage layout, det lett å sette inn forskjellige teksttyper. Sånn at den egner seg kanskje aller best for de yngste. Men også med elever som trenger å lære på forskjellige måter. Og kanskje også veldig spesielt for elever som, eller voksne som skal lære språk, som kanskje nye i Norge. Så den lett å tilpasse til forskjellige, men passer kanskje best for de yngste. Stemmer det at BookCreator kanskje en av de beste verktøyene for elevene å svare og lage multimodale tekster? Ja, det kan det på mange måter være. Og det handler om at det så enkelt å legge inn. Blant annet med alle de ikonene som ligger der, så trenger du ikke engang å kunne lese for å legge inn. Og elevene kan enkelt legge inn både bilde, film, tegning, lyd og tekst. Og hvis du har laget en mal for de og modellerer litt, så får de veldig raskt taket på det. Og det lett for de å lage sine egne verk. Kan du fortelle oss litt om hvordan du bruker BookCreator i din egen undervisning? Ja, jeg bruker det mye for å presentere fagstoff. Jeg lager jo filmer som jeg legger på YouTube, og da kan jeg embedde det inn i boka, slik at de klikker på ikonet, og så kommer de rett til filmen min, uten å komme ut av boka, så de raskt tilbake. Og så kan jeg legge inn mål og kriterier, og jeg kan legge inn oppgaver som de kan jobbe videre med. Og det litt viktig det der med å lage en mal, for da ser de også hvordan de kan gjøre det. Og for de som plundrer litt med å vite hvordan skal jeg løse oppgaven, hvordan skal jeg gjøre det her sånn, så det lett for de å komme videre, og de kan jobbe videre i malen. Men de kan også endre på malen etter sitt ønske. Et teknisk spørsmål. Hvordan deler du ut boka til elevene? Hvordan får du tilbake den utfylte boka fra eleven? Som regel så legger jeg boka på Showbiz. Det som positivt med Showbiz, det at den tar alle mulige filformat. Så jeg sender den til Showbiz som en EPUB-fil, og så henter elevene den fra Showbiz. Og da jobber de videre med den, og når de ferdige, så eksporterer de den som en EPUB tilbake til Showbiz. For ordens skyld, hva Showbiz? Showbiz et LMS. Der kan du dele ut oppgaver til elevene, og de kan levere inn, og du kan gi dem tilbakemelding på oppgavene sine. For du pleier å jobbe i BookCreator på en iPad, hvis jeg har forstått riktig. Ja, jeg bruker iPad når jeg jobber med BookCreator. Og BookCreator jo kanskje i utgangspunktet laget for å jobbe med på iPad, at det kanskje enklest. Men nå det også veldig mange muligheter at du kan jobbe i app, og du kan jobbe på både på PC eller den devicen som du ønsker å jobbe på.